Kjære landsmøte, det utrolig gøy å være på det største landsmøtet noensinne, med medlemsvekst og gode meningsmålinger i nord. Først vil jeg berømme Borten Moe-utvalget med godt stykke arbeid, med mange gode løsninger og god Senterpartipolitikk. Jeg med i Senterpartiet fordi vi et parti for alle typer mennesker. Enten du bor i by eller bygd, land eller strand, om du jobber på vidda eller kysten, i privat eller offentlig sektor, sør eller nord. Ja, vår politikk skal gi alle like muligheter for å ha en trygg hverdag, uavhengig hvor vi jobber og bor i hele landet. Vi mennesker har et grunnleggende behov, og det er mat og trygghet. Maten produseres av våre primærnæringer, og gode tjenester krever nærhet. For å få dette til, behøver hele landet mer Senterparti-politikk. Landsmøte, vi er et tydelig næringsparti, et primærnæringsparti og et matparti, og vi har den beste rovdyrpolitikken i hele landet. Alt dette fordi vi forstår, og vi er mer opptatt av å ta vare på menneskene og dyrene til bonden og reindriftsutøveren enn å mate rovdyra. Jeg er glad for at det i dokumentet står at Senterpartiet har et grunnleggende syn om at ressursene skal forvaltes etter prinsippet om bærekraftig bruk. Dette gjelder enten til havs eller på land. Vi vet at nordområdene er Norges viktigste strategiske satsingsområde, og at klimaproblemene gir paradoksalt nye næringsmuligheter i nord. Men vi samer og folk i nord har alltid brukt naturen uten å forbruke den. Fordi vi tror naturen har en egen sjel, den snakker sitt eget språk, og vi er vant til å lytte til naturen. For oss er det viktig at nordområdesatsingen og klimaløsningen ikke skal gå på bekostning av vår natur, våre fornybare næringer og våre matproduksjon. Det grønne skiftet må ikke bli en grønn kolonisering. Vi vil derfor støtte forslag 68 fra Buskerud Senterparti, der det i siste avsnitt står: «Der det er konflikt mellom gruvedrift og andre hensyn, vil Senterpartiet legge avgjørende vekt på ren matproduksjon, miljø og livskvalitet for lokalbefolkningen.» Dette fordi vi er enige at det grønne skiftet ikke må gå på bekostning av våre primærnæringer, nasjonale lakseelver og vårt matfat. Min tidligere lærer på ungdomsskolen skrev det her: «I 30 år har vi ventet på det grønne skiftet. Nå sier endelig staten at vi må dumpe gruveslam i fjordene for å kunne gjøre det grønne skiftet. Staten vil bygge ut mer vindkraft slik at vi kan selge elektrisitet ut av landet og EU og kjøpe det dyrere tilbake. Dette er det grønne skiftet. Staten sier vi må pumpe opp oljen som finnes fordi staten produserer den så rent at oljen ikke forurenser. Dette er også det grønne skiftet. Staten gir fiskeressursene til enorme trålere og sender fisken til Kina for å bli fiskekaker. Fiskekakene selges deretter til meg og deg. Og husk, dette er det grønne skiftet. Staten sier vi må bygge ut alle gruvene, ta ut alle mineralene som måtte finnes. Om noen fiskeressurser og reinsdyr går tapt, så husk, dette er det grønne skiftet. Takk.